var enkelt kan gjøre, å prøve å følge meg så godt som mulig. Jeg har funnet med det første gang. At det liksom, at når jeg ser at det første man er ferdig, så er det bare å følge med. Når det gjelder flyttbrenning av boken, så er det sånn at man skriver etter første tre filer, etter neste tre filer, og da får du en stund siste høyre. Den stunden flytter jeg til. Det flytter jeg til andre gang, ikke at det ikke får være kjøpte. Da flytter jeg til det skriver fra hver gang. Forstår du det? Ja. Ja, det er sånn at det var bra. Og da har jeg fått beskjed om å merke hvis det blir en avhopper og vi går bort der og finner to høl, så får skytteren det laveste. Det er en del ansvar å kjøre for å få det.